To brødre slåss om arven til faren sin. Hei, Håvard. Vi må slåss om arven til faren vår. Den som blir drept først, taper. Hurra, du vant! Ja! Det var så bra at du vant. Det trengte vi. Jeg går og henter kyllingen. Kom barn, nå må vi gå og legge oss. Jeg begynner å angre på at jeg drepte min bror. Kom barn, nå drar vi til deres døde onkel. Jeg går hen til gravstedet til Håvard. Kan jeg få være litt alene med min bror? Ja, kom, så går vi inn. Kjære Gud, kan jeg få min bror tilbake? Jeg angrer på at jeg drepte ham. Ja, du kom tilbake. Slutt!